Sikkerhetsfeltet det festes og åpnes på denne måten, og det skal alltid være fastspent når skiltet med sikkerhetsfeltet lyser. Jeg anbefaler at du alltid er fastspent så lenge du sitter I stolen. Hvis det blir behov for oksygen, åpnes et panel over det automatisk, og maskene kommer til syne. Trekk masken ned med kraftig rykk, plasser den over nes og munn, og pust normalt. Juster båndet for å holde masken på plass. Ta først på egen maske, og hjelp deretter andre. Redningsvesten ligger under stolen. Ta vesten over hodet. Legg båndet rundt livet. Fest spennen, og dra igjen stykket for å stramme til. Når du har forlatt å fly, skal vesten på stopp og trekke I stroppen. Bruk munnstykket om nødvendig. En lampe begynner å lyse I vannet. Nødutgangene bak, over vingene, og foran I kabinen merket med exit-skilt. Lyset midtgangen vil vise deg veien ut. Legg merke til hvor nærmest nødutgang befinner seg, den kan være bak deg. Når skiltet med sikkerhetsbeltet slukkes etter overgang, må du igjen bruke elektronisk utstyr. Utstyr som inneholder radiosender.